Ja, dere, i dag har vi fått inn til oss en polar, sexual selected. Det er en med twinsen bak, og kjempefint bad bak der igjen. Så vi tar nå turen inn og viser dere polarvogna nå. Starter da i front med en god rundsitter. Hvor vi også da kan legge ned bordet og lage seng ut av det. Kommer videre til kjøkkenbenken. Grei, fin kjøkkenbenk. Gode skuffer. Har et skap med hyller i der. Fire bluss. Steikovn. Stort kjøleskap. Under der har vi en mikro. Vi har en del skuffer for å oppbevare ting her. Jeg kan også si rett ved inngangsdøra så har vi en skap hvor vi kan ha skor i. Mulighet for å trekke for med gardin her for å stenge ute da soverommet. Og som vi ser nå har vi kjørt opp senga litt i landet. Som er på dagtid vil jeg vel si at den står sånn. Men en god brei dobbeltseng. God atmosfære rundt soverommet med nattbord på begge sider. Er også lagt opp høyttalere bak her i forhold til radio og sånne ting. Mulighet i tillegg, så hvis dere ønsker å ha TV på soverommet, så kan vi sette opp et TV-feste der. Så skal vi ligge her da i senga og se. Vi går da videre bak til badet, hvor toalettet er da ut motsatt i forhold til telt, så det er greit å tømme. Kjempefin dusjkabinett. Masse skaper, både over og under vasken. Så, ja. Alt i alt, en komplett vogn fra Polar, og vi ønsker dere hjertelig velkommen for en hyggelig Polar-prat. Takk.